gjorde skissene til hvordan hytta skulle se ut sammen med en prosjektleder I Boligpartner som heter Atle Maurud. Han var meget dyktig og guidet oss både I forhold til hvordan hytta burde se ut når det alt romløsninger og funksjonalitet. Vi synes vi har fått veldig mange gode løsninger som tilpasset oss og våre ønsker, som vi da klarte å få til ved å kombinere to ulike standardhytter.